Her er hagla mi. Det er en Tikka 412, som er en enkel og driftsikker patent. Den varer i 2-3 generasjoner hvis den bare får litt stell. Bakerst på hagla mi så ser du at jeg oppå kolbekammen har lagt inn en forhøyer. Det er fordi at jeg noen ganger bruker hagla med kombibeløpene, altså et rifle- og hagleløp. Da har jeg behov for å skru denne litt opp, slik at jeg ser midt gjennom kikkerten og får god støtte for geværet opp, hagla opp under kinnbeinet her. Nå ser du hagla er åpen og brekt, og det vil si at ingen trenger å være bekymret for at det går av et vådeskudd. Her har jeg 2 klikkpatroner som jeg putter inn i kammeret slik. Da holder jeg toppleveren til side, og så lukker jeg hagla sammen, slipper toppleveren og sjekker at nå er godt i inngrep, slik at låsebolten har låst hagla. Da blir det ingen overraskelser. Hvis jeg nå er i en jaktsituasjon og skal skyte, det første jeg må gjøre da, det er å ta sikringen fremover. Trykker, så går første skuddet. Jeg slipper avtrekkeren litt frem. Og trykker, så går andre skuddet. Fordi at her er begge løpene koblet til en avtrekker. Men noen hagler har ett løp for fremre og ett for øvre og ett for nedre løp. Ok. Det ramlet i rype. De andre fløy. Jeg må fylle på før jeg går frem og sjekker om det er flere ryper fremme der. Da tar jeg toppleveren til side, jeg åpner, setter hånda mi over her, så kommer tomhylsene ut. Det finnes også hagler med ejektor som bare drar de ut slik at den må ta det siste stykket selv. Det spiller egentlig ingen rolle hva type du bruker. Så må jeg putte inn i et nytt skudd, og så kan jeg gjøre meg klar til å skyte igjen. Hvis jeg treffer folk i løpet av dagen, så brekker jeg hagla, tar ut patronen, slik at alle ser at jeg har tom hagle. Hvis du skal gjære en hagla, så plukker du den fra hverandre, en over-under hagle som dette, ved å stikke fingeren inn, og så vipper du frem en hendel, og da har du tatt av forskjeftet. Forskjeftet regnes vanligvis som en vital del. Tar du med deg det og legger resten av hagla igjen i bilen nedpakka, så regnes det vanligvis for greit. Men vær oppmerksom, det er noen hagler som lar seg avfyre uten forskjeftet. Så brekker jeg toppleveren til side. Da kan kammer og løpsdelen tas fra kolbe og mekanismen for øvrig. Sånn, så putter jeg det sammen igjen. Setter på sluttstykket ned i, nei, setter på forsettet ned i der, og klikker det på plass, og åpner hagla, så er det klart. Altid når jeg tar ut hagla fra våpenskapet, det første jeg gjør, det er at jeg åpner og sjekker at den er tom. Jeg sjekker alltid ved å kikke gjennom løpene når jeg skal hagla med meg inn i bilen at den er tom, og jeg gjør det samme når jeg skal inn i våpenskapet for å unngå overraskelser en eller flere ganger i løpet av livet.